Vi elsker Zendaya. Eller skal vi si Rocky? Eller Zoe? Eller Casey? Hun er med i mange Disney-serier og filmer. Hei, Chyla. Her er fem fakta så vi kan bli bedre kjent med henne. 1. Hun ble født i California den 1. september 1996. Og stjernetegnet hennes er jomfruen. 2. Hun startet som modell og danser før hun fikk sin første Disney-rolle som Rocky i Shake It Up. 3. Zendaya er vegetarianer, og hun har en søt, svart hund. 4. Vennene kaller henne Daya. Men når foreldrene er sinte på henne, kaller de henne Marie, som er mellomnavnet hennes. 5. Hun var med i den amerikanske versjonen av Skal vi danse, der hun ble nummer 2. Bra hun har så mye dansetrening fra Shake It Up. Du kan se mer til Zendaya på Disney Channel.